Halle sjekker, ja. Er du oppe ennå? Halle, så har du fått lekerutdraget, men vet du hva? Det er ut. Det er det. Trampoline som er tingen. Kona har ikke mast nok for å se. Det er litt av hvert som trengs å rydde opp oppi der. Så, ja, men vi snakkes da. Gjør det, aner du hvor sliten det er at du må pushe alt sammen på meg? Så her, Petter. Du gjør ikke alt meg. Du aner hvor mye jeg har fra før, altså. Skal du liksom... Du skal klippe plenen, du gjør det aldri. Du ser jo helt ut som en jungel her ute, og... Ja, i går så var det gutt som tisset bak krykken. Det er jo helt forferdelig. Skal jeg tro... Ja, herregud. Nei, du kan ikke ta den. Dette er frokostskje. Hvorfor kan du ikke bare klippe plenen av deg? Timen, og du skal bare pese. Coffee boy. Nei, men Kåre, du er jo sen i dag også. Det er jo ikke første gang dette, Kåre. Skjønner du hva jeg sier, eller? Eller er det forbundet i det også, kanskje? Men ikke bare stå der og gjør noen ting, da. Kom da på jobb, da. Vi er jo en seriøs bedrift, du. Det er så synd på de som er alene, ikke sant? De som ikke har funnet noen, ikke sant? Åh, det er så synd på dem. Ja, ikke sant? Det er synd på dem? Ja? Det er jo så synd på dem, da. Det er kjempesynd på dem. Ja, det er veldig bra at vi ikke har det sånn, i hvert fall. I dag så er det fest i barnehagen til Petter, så du må komme deg der, ikke sant? Du blir med. Ja, og så da må jeg bakke bollen. Det er ikke en timegang, og du sitter bare på PC-en eller avisen eller hva som helst annet. Du kan jo bare gjøre det, og... Dette er min tekste. Hold kjeft! Hæ? Hva? Stikker det. Stikker? Du,